Hallo alle sammen, velkommen til nok en episode av Markedspuls. Mitt navn er Mats Johansen, jeg er investeringsøkonom i Nordnet, og jeg har jo som alltid med meg min gode kollega Roger. Hallo Roger. Yes, da er vi klar. Da er vi klare. Går rett på agendaen. Vi skal snakke om møtet i Jackson Hole som kom forrige uke, og egentlig reaksjonen i markedet etter det, for det er jo egentlig det markedet nå har blitt styrt etter. Så jeg tenkte vi egentlig bare begynner rett på, ja. Vi fikk jo en ganske kraftig reaksjon etter møtet her i forrige uke, da Jerome Powell gikk egentlig ganske hardt ut og nær sagt gikk til krig mot inflasjonen og fortalte at det er på en måte sentralbankens nå største fokus, og at han ønsker ikke å være skånsom mot spesielt finansmarkedene i krig mot dette, noe som da implisitt sier at rentene skal videre oppover. Og så er det jo selvfølgelig sysselsettingen, for den er jo for så vidt veldig god i USA, og det er jo et stramt arbeidsmarked, men den vil liksom avgjøre om Fed kommer til å øke med 50 eller 75 basispunkter ved neste heving, da. Og som vi vet i dag, så er jo Fed-renten på 2,25 til 2,50, og for de som følger oss på YouTube, så ser man jo reaksjonene som har vært i markedet i etterkant. Nå har jo USA vært stengt siden fredag og åpner igjen nå om et par timer, men man ser jo på Oslo Børs i hvert fall at vi har falt kraftig, og man korrigerte jo kraftig ned også på fredagen etter møtet i USA, så det er virkelig, kall det renter i fokus, Roger. Ja, hele forrige uke faktisk, altså jeg skriver jo denne morgenrapporten, og det var klart at det var veldig sånn, hva skal vi si, følsomme investorer, både mandag, tirsdag, onsdag og torsdag. De alle venter på beskjeden, eller talen fra Jerome Powell. Og forventningene var jo store til at han skulle komme inn og kanskje redde markedet litt. Så var det jo også sånn at torsdagen, tror jeg, gikk det kraftig opp i påvente. Og så ble det revers så vel som det på fredagen. Mm. Det har bare fortsatt i Asia i natt, og i Europa i dag. Og så fortsetter vel gjerne på Wall Street også, senere i dag når de åpner om et par timer. Så er det jo også sånn at vi må sette ting i kontekst. Vi har sett solid forbedring i aksjemarkedene, spesielt gjennom juli måned. Mm. Jeg vet ikke om S&P var oppe fra bunn til topp da i sommermåneden på 20%, eller Nasdaq-indeksen var det? Ja, det var i hvert fall, du har korrigert ganske kraftig oppover, og så hadde man vel den beste måneden siden april 2020, mener jeg. I juli måned, som var liksom mot alle odds da, i forhold til at rentene steg jo, du hadde jo rentemøter, du hadde trippelhevinger, og du hadde jo dårlige makroøkonomiske tall da, men det ble jo litt sånn en sånn dead cat bounce, er ikke det de sier, at du nådde et nivå, og så korrigerte man opp igjen, og så i påvente av nye nyheter, og så er vi kanskje på veien ned nå da, vi får se. Ja, mitt mål er jo å sitere Buffett, min store helt, oftest mulig i disse sendingene, for det er blitt en god greie, eller solid greie på sosiale medier. Så jeg må jo gjøre det her i starten, og du vet jo det, Mats, altså det er fascinerende, altså tradere, de er jo kun involvert når børsen er oppe. Mange selger seg ut over natta, men det er jo når du sover, de beste pengene tjenes, eller de største pengene tjenes. Og det er jo det Buffett og de sier. Og det samme er det at om du drar på ferie i juli måned, ja, det var det jo mange som gjorde, og så gikk aksjemarkedet 20%. Så her, som investor, i alle fall for en som tenker langsiktig, det gjør jo du, Mats. Jeg gjør det ikke minst. Så bør man ta mer ferie, er det det du sier? Nei, da bør man, vet du hva, en bør ikke ta ferie, men en bør det leve på godt og vondt med aksjemarkedets bevegelse. I det lange løp så går det relativt bra, og hvorfor gjør det? For det er enorm innovasjonskraft i verden generelt, og den innovasjonskraften den øker jo i takt med selvfølgelig kunnskapsnivå generelt, og vet, Kina har jo blitt en stor økonomisk driver de siste 20-30 årene, er oppe og nikker med USA, da har det jo blitt litt økt geopolitiske spenninger. Om det skal føre til 3. verdenskrig, det er jo en annen ting, det tror jeg ikke da, men i alle fall så handler det om at på kort sikt så kan jo bevegelsen bli store, og du kan jo som bli vippet av pinnen med å se på aksjemarkedet. 4% ned var det på Nasdaq på fredag, så var det vel 2-3% opp på torsdag. Mm. Nei, tjo og hei, sier jeg altså. Det er mitt uttrykk for dagen. Ja, det er jo det. Du gjentok det, eller du begynte med det på morgenmøtet, så du har egentlig gjentatt det gjennom hele dagen, så det er jo bra at du har kontinuitet der også, Roger. Men det er som du sier da, og det er jo mange med oss har jo på en måte pratet om hvordan er markedet i dag, og da er jo mange som har sagt at det er et sånn typisk bear market rally. Så det som har skjedd nå er jo at vi hadde et 30% fall på Nasdaq i hvert fall, og omkring 20% på S&P. Og så gjennom juli måned, og for så vidt starten av august måned, så fikk man jo et lite rally som du snakket om, og kom opp til omtrent halvparten av fallet da, så du steg da
du steg da sånn omkring prosentvis da, 20% på Nasdaq og 10-12% på S&P 500, og så er vi på en måte kanskje kommet dit at vi skal ned igjen nå da, og det er jo klassisk sånn, skal ikke snakke så mye om tekniske signaler, men du setter jo da lavere topper, noe som da klassisk er et sånt bear market territori da, så vi er jo på en måte ikke helt ut av det der, kall det den nedsklinga som vi har hatt da, siden egentlig ved årets inngåelse. Og så er unntaket selvfølgelig Oslo Børs da, som er pluss minus ja, null nå cirka, etter et par litt sånn kjipe dager. Men det er jo selvfølgelig på grunn av sammensetningen med olje og gass og råvarer og energi, selv om veldig mange av de prisene også har falt nå den siste perioden. Men oljen er over $100 og holder seg på en måte relativt godt da, til tross for ganske dårlige nyheter i forhold til global vekst og så videre, men det er et stramt oljemarked. OPEC ønsker en høyere pris, og til og med Elon Musk hvem ønsker ikke en høyere pris? Nei, ikke sant? Men til og med Elon Musk står, for han prater på oljemessa i Stavanger som er denne uken, og til og med han sier at man har behov for olje og gass i en liten periode til, og at det vil ta... Hva gjør Elon Musk på oljemessa? Nei, det kan du spørre deg om, men han elsker Norge i hvert fall, da, har jeg forstått, og det er klart at det er jo hyggelig det med... Han har jo tjent noen milliarder på Norge, så det er klart at det kommer ikke uten en kostnad riktig nok. Men selv han da, som er liksom elbilens far og kaller det i front av denne ESG-trenden, sier jo at vi fortsatt trenger olje og gass da. Og det er jo åpenbart, og prisene er fortsatt relativt høye, og oljeselskapene gjør det fortsatt bra. Og jeg vil tro de kommer til å gjøre det ganske bra fremover også, gitt at prisene holder seg på disse nivåene. Ja, olje, gass, eller hva det... Altså, vi trenger energi. Mm. Vi trenger stabile energipriser. Og det har vi jo ikke hatt på en god stund. I alle fall i... Basically, så var det vel... Var det ikke når vaksinen kom? Husker ikke, var det i høsten 2020? November 2020 satt vi her, Roger. Da begynte ting å tikke oppover på energipriset. Begynte vi å bli bull på Dow Jones og sykliske selskaper, husker jeg. Ja, og det har jo så langt vært innertider. Spørsmålet er jo som olje og gass etter situasjonen med Ukraina. I det lange løp så er vel retningen staket ut. Energi, miksen frem i tid, den vil bli dekket mer og mer av fornybar energikilde. Å gå og lete til mer olje og gass er nok ikke veien å gå. Jeg tror heller ikke Equinor, som jeg kanskje kjenner relativt godt, vil overraske meg om at de skal sette i gang noen gigantiske leteplaner og kontrahere x antall seismikkbåter i mange år fremover. Mm. Det tror jeg ikke. Det er ikke noe som... Vi har kommet såpass langt på veien hva angår fornybar energikilde, at det tror jeg da. Så ikke glem... Det er viktig det jo å ikke glemme hvor vi kom ifra. Jeg vet ikke om du husker før pandemien. Det er jo ikke så lenge, så er det 3 år siden. Da var jo sånn ting var jo litt på vei nedover i finansmarkedene. Ikke vel, og så ble det nullrente fordi at alle var usikre. Kjent, ukjent, det var begrep vi brukte mye under pandemien. Det lånte vi for øvrig fra Warren Buffett. Ja, du lånte. Jeg lånte det. I hvert fall, ja. Og du... Adopterte det. Adopterte, ja. Mm. Så hvor vi kommer fra? Ja, det så litt svakere ut generelt før pandemien. Og så ble det jo en kjempestimulans, og nå er vi jo, skal den stimulansen trekkes tilbake igjen. Så er vi er litt der vi var før pandemien. Og da var det som pilene pekte litt nedover. Men nok en gang som investor, så bør en tenke som oss, som eiere. For det er jo det. Tenk som eier. Du har en aksje, ja. Da har du en eiendel i det selskapet. Og da er det den avkastningen som det selskapet kan generere i dets levetid. Herifra til Doomsday, som det heter. Det skal du jo diskontere, altså kontantstrømmen. Mm. Og det gjør jo at du, ja, som en langsiktig eier, så enn du vil få. Ja. Og så er det jo sånn at noen selskaper der, de lever godt, klarer seg godt, er gode på å innovere, innovasjon, konkurrere, og de stikker av med god avkastning også. Sånn at, ha det i bakhodet, og det er jo som i alle fall mitt mantra, det at all den tiden i alle fall, Vi bruker på å tale til våre seere og lyttere.
så ha det som en basis. Tenk som en eier. Bruk aksjemarkedet deretter. Ja, absolutt. Sveip innom rentemarkedet og Roger, for nå har vi jo som sagt en Fed-rente på 2,25-2,50, litt avhengig av distrikt. Og utifra det Jerome Powell sa, så skal den ligge på et sted mellom 3 og 3,25 i løpet av ganske kort tid. Og det har jo ført da til at den verdens viktigste rente, som han sier, og da bruker jeg uttrykket mitt i klammetegn, som du har adoptert. Jeg skal slutte å spille så mye på sånne billige floskler, men ja. Den tiåringen, den er jo nå, eller steg faktisk i etterkant av talen til Jerome Powell til 3,4%, så har den korrigert litt ned nå, men er over 3%, er jo på området nå 3,1%. Og det samme kan jo sies om toårsrenta, femårsrenta og 30-årsrenta som har steget bra. Og det er klart, dette er jo også et signal fra markedet nå, at man ser jo nå at det begynner å bli litt sånn flukt fra aksjer, og inn i på en måte rentepapirer når rentene begynner å bli såpass høye da. Og så er det jo spennende å se på... Og såpass høye i den korte enden. Ja. Og det er jo en sånn et viktig år, så når toårsrenta er høyere enn tiårsrenta, ja. du skjønner hvor kapitalstrømmen går, de store, for dette, der er det jo risikofritt, ikke vel? Og det er jo klart at for hvert steg den tar oppover, så vil den være mer attraktivt enn alternativet. Og da kommer vi tilbake til at alternativet er jo aksje. Sånn? Så aksje er jo derfor du diskonterer med en rente, for du skal finne ut hva nåverdien av det du skal tjene x antall år frem i tida skal være i dag, ja. For å kunne sammenligne. Så sånn er det hele tiden en competition mellom de ulike aktive klassene. Og det skal jeg komme til, og det er som du sier at hvis du snur P1 på hodet da, og regner på S&P 500, så er den meravkastning i aksjer mindre og mindre nå, så etter hvert som rentene stiger. Da. Og det er også litt av grunnen til at det matematisk også vil da falle på børsene. Så det er jo et system i galskapen, for å si det på den måten, men man må holde litt tunga rett i munnen. Men man ser i hvert fall at det er ganske store utslag i rentemarkedet, og i pengemarkedet for den saks skyld også. Du ser jo en rekordsterk dollar fortsatt, og den har jo fortsatt egentlig, asiatiske valutaer har jo svekket seg over helgen. Dollaren fortsatt høy, den er jo fortsatt omtrent pari med euroen, altså rundt 10 kroner for norske kroner da. Så man ser jo på en måte store utslag og en veldig sånn flight to safety, sikre papirer. Man selger under aksjer, kjøper rentepapir og kjøper dollar kanskje da. Så det er jo et klassisk sånn marked som er litt i villrede og kanskje venter litt nå da, spesielt på sentralbanker og ikke minst på kanskje veksten også fremover da, som viser seg å være litt dårlig. Det er fortsatt vekst i verden på en rundt 2%, men de siste anslagene som jeg har sett var vel for IMF, var det 2,8%. Ja, 2-3% da, for ja. Å bruke grovt overslag, og så får vi se hvor mye den justeres eventuelt ned av, og det er jo litt vi snakket om i forrige markedspuls også, at tredje kvartal, der vil vi også få en del justering, både fra selskaper og ikke minst fra disse verdensbanken og disse større makroøkonomiske husene. Ja, nei, så det har vært mye å ta tag i siste uka, og det er det som mest sannsynlig kommer til å prege de neste dager nå. Det er jo viktig å presisere det at inflasjonstallene, det kom to inflasjonstall siste måneden, begge har vist positive utviklingstrekk. Inflasjonspresset er fremdeles skyhøyt, men jeg vil si at utviklingstrekkene er positive, og i alle fall jeg husker ikke hvilke selskaper det var, men det er en håndfull selskaper som er registrert, som har levert tall, internasjonale selskaper, som har levert tall i forbindelse med Q2, som har signalisert mindre prispress. Og om det er starten på en trend, så vil det være veldig, veldig fordelaktig for aksjemarkedene. Det vil roe ned aksjemarkedene mest sannsynlig. Selv om Fed da er innstilt på en ting, det er jo å bekjempe inflasjon og ikke snakke om å kutte renter. For det var vel egentlig det markedet forventet. Vil Powell signalisere at rentetoppen kan nås innen relativt kort tid, eller ikke? Og sånn ble det ikke. Ja, og så er det jo det også som er viktig å se på, at det er et normalt lag her før du får renta ut i systemet. Det ser man jo på å kalle det boligmarkedet verden over også, at det tar gjerne 6 uker før en renteheving fra Norges Bank går ut i bankene. Altså, beskjeden du får som forbruker, det tar gjerne 6 uker før du får høyere rente, da, selv om de setter opp renta med en gang. Og det også er litt viktig å se på at liksom, selv om rentene i aksjemarkedet reagerer, så vil jo realøkonomien legge litt i grann. Så det blir også spennende å se på tallene nå framover, når liksom disse høyere rentene setter seg mer i de forskjellige markedene. Og enden på visa, det er jo selvfølgelig arbeidsledigheten.
den er jo rekordlav. I USA, i Norge, det gjør jo at ting faktisk holder seg oppe. Så skulle arbeidsledigheten begynne å stige, eller det vil si selskapene, de store virkelige sysselsetterne ute, begynne å si opp folk, så snakker vi jo litt, ja, da snakker vi om litt mer alvorlige ting. Men der er vi ikke ennå. Og det er kanskje litt av grunnen for at Fed-sjef, og ikke minst finansministeren i USA, Janet Yellen, hun var jo tidligere Fed-sjef, har ikke som tatt i bruk dette begrepet resesjon, at man kan skrive mye resesjon, selv om de etter læreboka, altså i resesjon, og det har vært to kvartaler på rad med negativ BNP-vekst. Og det er jo derfor de også tør å være så aggressive på rentesettingen, for det er klart at hvis det er en resesjon, og det er layoffs i arbeidsmarkedet, og det faller, så vil jo selvfølgelig ikke rentene heves, med mindre det er noe særskilt som skjer da. Og det er jo på en måte også et problem her med, i forhold til det med eventuelt langvarig inflasjon. Du har jo litt sånn to leire her i markedet, og noen som tror på langvarig inflasjon, og at det vil sette seg virkelig, og noen som tror at kanskje etter hvert nå så begynner rentetoppen å nå seg, at disse sjokkene med liksom dobbeltheving, trippeltheving, på en måte når de setter seg, så vil på en måte markedet stabilisere seg. Da. Det som er et problem, da, hvis du ser på det rent sånn økonomisk og fra et markedsperspektiv, er jo det at jo lengre inflasjonen er høy, jo mer sannsynlig er det at lønnspresset også stiger. For det er klart, hvis det er 6-7% inflasjon i året, da, og du tjener 2% ekstra hvert eneste år, så taper du ganske mye penger i kjøpekraft, og da går du til sjefen din og sier du, melk og brød har blitt 6-10% dyrere, jeg tjener 2% mer, jeg taper masse penger, så jeg må ha mer lønn. Og da begynner det å sette seg at lønningene stiger, så vil også inflasjonen vedvare. Da. Så det er jo de tingene her som også sentralbanken tenker nøye gjennom, at man er nødt til å kanskje sjokke markedet fort for å få ned eventuelt inflasjonen. Da. For langvarig prispress vil jo også gjøre at lønningene etter hvert stiger mer enn kanskje ønskelig. Ja, så hvis vi har ønsket at CEO lytter skal tenke som eiere, burde bedriftene egentlig starte eget bakeri? Ja, det var det. Så kom lønnsforhandlingene i møte, ja, med melk og brød. Ja, ja, ja. Kjøp en ku til hvert... Neida, vet ikke jeg. Nei, men det er i hvert fall en veldig viktig del av det å se på om det skal bli langvarig inflasjon eller ikke. Da. Godt poeng. Godt poeng. Bra, Roger. Det ble en litt kort sending her, men vi har så mye annet som vi skal produsere og publisere, så vi prøver å nå ved alt mulig, men det blir det hvis ikke du har noe siste å tilføre på slutten. Og det er det vi har jo hatt de siste tida. Vi har hatt et par besøk i uka, ja, av selskapet. Denne uka er det duka for Tomra og MPC Container Ships. Mm. Det er jo to veldig populære selskaper blant våre kunder. Sånn at tipset er jo som å gå inn på Nordnet-bloggen, vår YouTube-kanal, for der vil du få de aktuelle videoene ifra de besøkene. Ja. Ja, men bra. Da sier vi tusen hjertelig takk for denne gang, og så ses vi igjen i tiden fremover. Ha det bra!